President, mange av de gode opplevelsene i livet vårt skjer i lag med venner og familie i arrangement og aktiviteter som frivillige organisasjoner står bak. Vi vet alle hva Røde Kors og Norsk Folkehjelp betyr for trygghet i et lokalsamfunn, og hva blomstrende idretts- og kulturliv har å si for trivsel og aktivitet. Dette er limet som skaper det gode liv i et lokalsamfunn, og sammenhengen mellom idrett, frivillighet, folkehelse og forebyggende arbeid ser jeg som bærebjelken i et levende og inkluderende lokalsamfunn. Frivillig innsats utgjør så mye som 115 000 årsverk og har en årlig omsetning på 40 milliarder kroner. Jeg er glad for at Høyre sin helskapelige politikk støtter opp om det arbeidet som ildsjeler gjør i sitt lokalmiljø, og at vår politikk er en tillitserklæring til alle som deltar i frivillig arbeid. De fleste frivillige organisasjoner på lokalplan er små, og det skjer mye dugnadsarbeid rundt om kjøkkenbordet, hjemme, i klubbhuset eller bedehuset for den saks skyld. Papirarbeid og byråkrati er misbruk av tid for frivillige organisasjoner, og det er meningsløst at staten skal ha store inntekter på den innsatsen som de utfører til beste for storsamfunnet. Høyre har gjennom mange år jobbet aktivt for å lette arbeidet for de frivillige organisasjonene, og Høyre er stolt over å ha vært med på å presse den rød-grønne regjeringen til å innfri krav om momskompensasjon. Nå venter vi i spenning på om ordningen blir slik den har blitt lovet. Høyre ønsker å bedre rammevilkårene for frivillig sektor. Høyre vil heve grensen for lønnsplikt, slik at flere får lønn for dugnadsarbeid uten å måtte betale skatt og arbeidsgiveravgift. Det vil gjøre det lettere å få tak i personer som kan gjøre en innsats, og det vil ikke minst redusere papirarbeid i de frivillige organisasjonene. Høyre vil også øke skattefradraget for gaver til frivillige organisasjoner og gjøre skattefritak for medlemskap i frivillige organisasjoner innenfor en totalramme, i tillegg til å la frivillig sektor i større grad kunne ta imot herreløs arv. Høyre ville også bruke flere hundre millioner kroner som en del av krisepakka i 2009 for å redusere etterslepet på finansiering av idrettsanlegg. Det hadde vært en viktig håndsrekning til Idretts-Norge. Høyre sin politikk legger til rette for levende og inkluderende lokalsamfunn, der kulturliv og de frivillige organisasjonene spiller en sentral rolle. Høyre ser at sammenhengen mellom idrett, frivillighet, folkehelse og forebyggende arbeid skaper det gode liv i et lokalsamfunn. En av Høyre sine fanesaker er trygge lokalsamfunn. Det betyr at det bl.a. vil legge til rette for at de frivillige organisasjonenes hverdag blir enklere, og at ulike typer organisasjoner får vilkår som gjør at de kan fylle en viktig oppgave i samfunnet.